Jeg heter Bjørn Erik Bergan. Jeg er 28 år, så kommer jeg fra Stokke og jobber i Asper Næss Transport her i kveld. Ja, jeg er Gunnar Moness. Driver Asper Næss Transport sammen med broren min, Asbjørn. Det var en morgen i Ølensvåg borte ved Haugesund, hvor jeg skulle bare vanlig sånn som vi pleier å losse. Ta lasset, så skulle jeg bak på lasset der og få tatt av stropper og gjøre klar til lossing da. Og så har det gått galt, og jeg gikk i bakken. Og mer husker ikke jeg. Nei, det var jo en sånn skrekkens telefon å få, at en av våre hadde vært forulykka. Ja, faren min, Bernt, og jeg, vi satt oss egentlig bare rett i bilen for å reise over. Da var jo Bjørn Erik flytt til Haukeland, men vi hentet bilen og ordnet opp det som skulle ordne da, der. Og fikk jo litt informasjon underveis om at det var veldig alvorlig. Jeg husker at jeg var jo litt sjokkert og skjønte egentlig ikke stort. Da, når jeg ser rundt meg så står alle vennene mine der og familie og sånn. Så skjønner jeg ikke hva gjør jeg her, hva har skjedd. Men jeg trodde det skulle gå bra. Da. Jeg trodde ikke det skulle bli permanent. Selv om de sa det. Jeg var først en uke i Bergen, og så noen dager her i Vestfold før jeg ble sendt til Sunnaas, hvor de driver med rehabilitering og som er spesialister på ryggmargskade. Så var jeg der i 4 måneder. Før jeg kom hjem igjen og måtte prøve livet på nytt. Så jeg begynte allerede mens jeg var på Sunnaas, så hadde vi første møte her i kveld da. Med NAV og hjelpemiddelsentralen om Asbjørn og Gunnar, om er dette mulig? Jeg hadde gjort litt research og sett at det finnes folk som kjører som sitter i rullestol. Jeg må bare finne ut om det er mulig i dette firmaet. Vi var jo egentlig litt reserverte. Vi da lurte på om kanskje en tippbil eller noe sånt noe ville være enklere for han, men det var dette han ville tilbake til. Og når det da har blitt mulig, så ville jo vi bidra med det vi kunne, så foreløpig så har det jo gått veldig bra etter at du fikk den bilen. Ja, bilen har funket veldig bra. Selv om vi jo ventet på en sånn spesialbygd tralle, så du forhåpentligvis skal greie deg helt på egen hånd, og det har jeg tro på. Ja. Med det pågangsmåte og det som du viser. Så. Nei, det er jo NAV som har stilt opp med det vi har trengt og søkt og sånne ting. Vi skal vel prøve å tilpasse og få en heis på bygget her, sånn, i tillegg til det som har med bil og sånn å gjøre, så han kan komme litt lettere opp på kontoret og sånn når han er innom. Jeg synes jo da det tok tid. Jeg ser tilbake på det nå, at bilen stod klar og jeg begynte å jobbe 1,5 år etter jeg skadet meg, så er ikke det så lenge. Men i det tidsrommet så er 1,5 år veldig lenge. Så det frister å bare, nei, nå gidder jeg ikke det mer. Altså, jeg reiser meg opp og går, men det går ikke. Det er mye positivitet, så det er i grunn litt vanskelig for oss å klage over noe når vi ser hvordan han står på og fikser ting. Så jeg tror det er med på å pushe oss andre litt også. Vi hele tiden blir minnet om det der pågangsmot og den iveren og så gleden han har vist seg nå med å komme tilbake. Så det er i hvert fall veldig godt for oss som eier her og driver her å se det. Inkluderingsbedrift 2020, som dere har stemt fram, er Asbjørn Næss Transport. Det er jo veldig hyggelig at så mange stemte på oss. Å få en sånn pris betyr jo veldig mye. Jeg synes det også er veldig ålreit at Asbjørn og de sitter igjen med noe annet, og at de får honnør for det de har gjort, da, og hvordan de har stått opp, eller stilt opp for meg og gjort så jeg kan komme tilbake i jobb. Da. Selv om det skjedde på jobb, så er det nok ikke alle arbeidsgivere som hadde sagt at ja, det kan vi få til.